Ok, nå er barnefilmfestivalen i gang rett og slett her i Kristiansand. Det var en knallåpning med en stor ballong og masse konfetti på Phoenix i dag. Og selvfølgelig en MGP Junior-film. Mathea Marie sang, og det var jubel i salen. Det kommer så masse bra filmer, masse for de minste og for de eldste, for ungdommer og for barn. Så jeg bare anbefaler deg å gå og se altså, barnefilmfestivalen. Mwah, mwah, bravo, bravissimo! Det er så mye bra filmer. Jeg gleder meg selv, jeg. Ja.